Navnet mitt er Odd Sverre Vestby, og er psykiatrisk sykepleier, og har vært med i prosjektet IDEAS fra starten av. Siden vi sendte inn en søknad til Norsk forskningsråd og fikk finansiering fra dem fra det her prosjektet. Jeg har 30 års erfaring fra barnepsykiatrien i Norge, og har god kjennskap til fagfeltet, både regionalt og nasjonalt. Parallelt med at jeg begynte i barnepsykiatrien, så ble det også innført et datasystem som heter BUP-data, som er et journal- og pasientadministrativt system som ble tatt i bruk i hele landet. Dette systemet ble brukt i ca. 15 år nasjonalt, men så gjennom de siste 10 årene så har det blitt faset ut fra ett og ett helseforetak, og nå til slutt da, i Helse Midt-Norge i 2018. Men det vil si at mange titalls, for ikke å snakke om hundretalls, klinikere har registrert sin aktivitet med pasientene i dette systemet i mer enn 25 år. Og dette er en kunnskap som faktisk kunne ha gått tapt, hadde ikke vært for at professor Norbert Skukowskas og førsteamanuensis Øystein Nytrø kom opp med en glimrende idé. Kan vi ikke bruke de her dataene til noen ting? Altså, det her er pasientdata for mange tusen pasienter. Det er mange tusen pasientforløp som er registrert i BUP-data. Så hvordan bruke det her, disse her dataene? Og da kom ideen om hvorfor ikke lage et beslutningsstøttesystem for barnepsykiatrien. Et beslutningsstøttesystem er et verktøy, eller et dataverktøy kan du kalle det, som skal bidra til å lette både utredning og behandling av fremtidige pasienter i BUP. For det er sånn at i BUP-data så er det lagret store mengder data. Det er både systematiske data, sånn som for eksempel diagnose eller henvisningsgrunn eller kjønn og alder og så videre, men også store mengder tekstdata. Og det her på en måte beskriver da pasientforløpene gjennom et helt 25 år med pasienter i BUP. Og det er de her dataene vi ønsker å bruke i det fremtidige beslutningsstøttesystemet. Der tar vi i bruk både nasjonale og internasjonale retningslinjer, men også da ikke minst store mengder data fra tidligere pasienter for å kunne hjelpe nye pasienter i BUP-sektoren. Og jeg gleder meg til de neste 3 årene for å fullføre dette prosjektet som vi da har fått støtte for gjennom Norsk forskningsråd. Hi, my name is Carolyn Clausen and I'm a PhD candidate with the IDEAS project. As my colleague Odd Sverre previously mentioned, we hope to be able to provide child and adolescent mental health professionals in Norway with support as they are navigating through an electronic health record system and providing care to patients. With the use of both clinical guidelines and previous patient health data, the system will be designed to be providing support and guidance as the patient's health record information is navigated through by the clinician. Together with your collaboration, through the IDEAS.no demo evaluation, we hope to be one step closer to being able to create this innovative system and implement this in use. With it being COVID times, we all know that we've had to make adjustments, and this includes research. So we've made accommodations to how we approach research and will be conducting the IDEAS evaluation completely online. For those clinicians that wish to participate and collaborate with us in this evaluation, we will send an email with instructions and easy to follow step-by-step guidance through the demo. We are very interested in learning how your experience was with the demo and how you might envision being able to use something like this in the future, if at all. So we'll be asking you questions like, what did you think of the IDEAS demo? Was it easy for you to use? Were there aspects that you liked, or were there aspects that you did not like? And for future use, are there things about the system that you think you would need in particular? Things like this so that we can better understand how we need to develop this system so that it can best suit your needs. Together, with your collaboration
and involvement in the development of ideas, we hope to be able to ensure that child and adolescent mental health services receive support and guidance through provision of mental health care for each individual patient in Norway. On behalf of the Ideas team, thank you, and we hope to see you soon.